Espen Mo. Det er tøffe tider i Stabæk om dagen. Ja, det er slitsomme dager. Det er slitsomme dager for oss som sitter i styret, selvfølgelig. Det er noe en ting. Men det er også rent personlig for meg, da. Altså, jeg begynte jo å spille i Stabæk i 1968. Og har på en måte, klubben har vært i mitt hjerte over 50 år nå. Så jeg er klart det smerter meg også det at vi ligger der vi ligger. Jeg var jo på Lillestrøm-kampen nå sist, ikke sant? Og det var jo en ganske trist affære. Og når jeg kommer hjem da, så får jeg jo ikke sove. Altså, da sitter jeg våpen til klokka to, og så før jeg endelig sovner. Så jeg synes det er tøft, men vi har vært gjennom dette før, og vi har klart å reise oss. Og det håper jeg og tror at vi klarer denne gangen også. Så, men det er klart, det er slitsomt nå, det er det. Vi er i den situasjonen her, så er det jo alltid supportere og ja, alle som er glad i klubben lurer på hva er det vi skulle gjort annerledes her. Ja, det er jo de samme tankene vi får, og jeg får også. Som var kunne gjort annerledes i løpet av året. Noe har vært bra, men noe har ikke vært bra, og det må vi bare erkjenne. Og som styreleder så har jeg det overordnede ansvaret for det, og det skal jeg ta, og de prosessene, de skal vi sette i gang. Så er det jo på ingen måte ferdig det her. Det er 18 poeng å spille om, det er 6 kamper. Hva er budskapet ditt i sesonginnspurten her nå? Nei, det er jo helt riktig som du sier. Det er fortsatt 18 poeng. Vårt program kan jo synes i hvert fall litt enklere enn de andre enn Mjøndalen og Brann. Nå tappte Brann i går, det var jo fint, for å si det sånn. Så det er klart at, og det er håp. Altså 18 poeng er 18 poeng. Får vi 18 poeng, så er vi oppe i 36. Nå får vi nok ikke 18, men får vi en del av de 18, så er det absolutt muligheter. Og få en kvalikplass, og vi har vært i kvalik før. Vi var i kvalik 2016, vi var i kvalik 2018, og vi vant de kampene. Det er et helvete, for å si det mildt, det å være på kvalikkamper. Men så lenge det har gått sånn som det har gått så langt, så har det vært greit. Og så håper vi at vi skal klare det også i år. Og så er det jo fortsatt mulig å få en fast plass. Men poenget nå er vel det som er veldig kjedelig sånn arbeids- eller idrettsuttrykk. Vi får ta en dag om gangen, vi får gjøre arbeidsoppgavene, og så får vi se hvor vi havner. Men at både vi og ikke minst trenere, spillere, støtteoppgjør kommer til å jobbe knallhardt fremover, det skal ingen tvile på. God sesonginnspurt. En god sesonginnspurt er fullt mulig. Og det begynner nå på søndag mot Haugesund. Absolutt et lag det er mulig å slå. Og det er klart, får vi 3 poeng der, så ser vi lyset på det igjen. Fotball er ferskvare. Går det dårlig, så er vi kjempeleie oss. Går det bra, så blir vi kjempeglade. Eller går det bra, mener jeg, så blir vi kjempeglade. Det kan snu fort det her. Det kan absolutt snu, og det er det vi håper. Og det er det jeg håper også alle våre supporter også skjønner, og det vet jeg de skjønner. Men for at vi skal gjøre det vi kan alle sammen, ikke bare spillere og trenere, så må vi møte opp på stadion. Det å få den på en måte den 12. mann, da, som det ofte kalles, det er gull verdt for gutta. Jeg har jo en sønn selv som spiller på laget, og han sier jo det når det er stemning på tribunen, og han hører supporterne rope, så får han et ekstra kick av det. Og det gjelder selvfølgelig alle spillere. Men derfor er det viktig også at jeg møter opp nå, folkens. Jeg skal være på alle de siste kampene. Jeg håper jeg ser det alle sammen, også på de siste kampene.